northern Norway, deep inside the Arctic Circle. The city of Tromso is snowbound for half the year, and the sun disappears for 2 months in winter, when temperatures can plunge to -15. Yet even here, parents are sending their children to outdoor nurseries. Schools like the Tusseladen Outdoor Preschool on the shores of a city centre fjord follow the same national curriculum as any other preschool in Norway. But these children spend most of their time in the open air, come rain, shine, snow, or midwinter darkness. 10 years ago, there were only a dozen such schools. Now, there are hundreds all over the country, and nearly 1 in 10 Norwegian preschools is outdoor. Heidi Bovang is one of the most experienced teachers at this school. She's been educating infants outdoors for 12 years. Men det å være glad å være ute og få frisk luft ser vi jo er viktig for ungene i dag. Vi konkurrerer med data og PC og Gameboy og alle de her typer spill, og det er viktig å gi ungene lyst til å være ute og motivere dem til å være kreativ ute. Through Heidi and the children she cares for, this film explores why one of the world's most advanced and admired educational systems is undergoing such a revolutionary change, and why so many Norwegian parents are responding to the challenges of modern childhood by returning to nature. "6:30 a.m. Time for Heidi's students to get ready for school. While Hans is woken from his dreams, a few streets away, his classmate Air is woken from hers. Outside, it's only just above freezing, so these 5-year-olds need to dress warmly. There's a strong north wind and rain in the air. That's no reason to stay inside at this preschool. As the school's 75 children get older, they spend less time at the nearby school building and more at this outdoor site. By the time they're in Heidi's group of a dozen 3- to 5-year-olds, they're outside at least 3 days a week. For them, a break from the elements means a lunchtime rest in a teepee. They won't go outside if the wind chill drives temperatures dangerously low, but this only happens 1 or 2 days a year. Heidi is a firm believer in the Norwegian saying, "There's no such thing as bad weather, only bad clothes." She believes adult role models like herself shape children's attitudes not just to the weather, but to life in general. Ja, det er noe med at det nødt ikke å komme på morgenen og si at man fryser, fordi at det smitter over på motivasjonen til ungene. Sånn at man må, selv om kanskje motivasjonen ikke er på topp, så må man likevel bare, det her er det som er, og vi har forskjellig vær og forskjellig vind. Vi kan ikke styre det. Vi må ta det vi får, og så heller være kreative og bruke værgudene sine ting, og så utnytte det. Heidi is about to tell the children about the morning's activity. Hvilken dag var det i dag? It's a typical national curriculum project to design, make and test an object. She starts by introducing some tools. Er det noen som vet hva det her heter? Hammer! Det er en hammer. Hva kan vi gjøre med en hammer? Banke. Hva er dette? Hva vi kan bruke saga til? Sage og skjære planker, ja. Heidi is taking 3 5-year-olds along the beach to make and test their own wooden boats. Ja, den kan vi jo ta på båten. En gammel motor. These children are used to walking on uneven ground, and research has shown they have better developed motor skills than children who play on the smooth surfaces of artificially designed playgrounds. Ja. Now the children are learning how to use their tools and their imaginations
to create their boats. Ikke nesen så langt ned at du treffer nesen. Skal vi lage noe båtladning her til deg? Hæ? Nå passer du ikke du har stein der nede. Hvis vi hadde vært inne, så har vi jo kunnet gjort mange av de samme tingene. Vi kunne ha snekret båter, brukt hammer og sag, men vi kunne på en måte ikke gjort sånn som vi gjorde i dag. Med at og det at du kan gjøre det ut og kan sette det ut i livet med en gang, gjør at du på en måte får brukt de der her og nå-tingene, og du får større rom for å være kreativ. For at Hæ? Jeg ble bløt! Ja, ja. Det er så mye vann! Ta den. Er det vann i skoen? Ja. Der. After a while, the children's attention begins to stray from their boats to what's hidden under the rocks. Skal vi se om vi klarer å åpne Åh, vi må sette disse sammen. Oi, er det noen som vil ha lunsj? Oi. Dette kan vi ta med. Hva er det? Spiser det til lunsj? Ja, det ser jo godt ut. Hva er det? Det her er det som mange spiser. Det som er inni skjellet. Det må vi gjøre. Så koker de det, og så spiser de det. Det har jeg fått faktisk i siden. Sånn her skjell. Sånn gryte. Om det går an å spise dem, for dere vet at noen skjell det kan man bare spise på noen tidspunkt på året. Ja. Da kan de være giftige. Ja. Kan de være giftige ellers. Det er akkurat som sopp. Heidi and the children are late for lunch and have ended up absorbed in a very different activity from the one they started with. But for Heidi, this is what outdoor education is all about. Barn lærer jo med å gjøre, og det at man ofte er barnehage som rigid system som gjør at klokka 10 skal vi gjøre det, klokka 11 skal vi gjøre det, klokka 12 skal vi gjøre det. Og jeg sier ikke at ungene ikke trenger det, de trenger det. Men likevel så trenger de at man ikke bryter opp dagen deres så mye. Learning about nature is a key part of the preschool curriculum. And being outdoors means you can learn hands-on. Oi! Var det noen potet på den? Hva er det slags potet? Gammelpoteten eller mammapoteten? Ja, det er mammapoteten, ja. Den som lager nye poteter. Ja. Så den kan vi ikke spise. Den har gjort det den skal gjøre. Den har laget mange nye poteter. Se den artige poteten. Hva den ligner på? Med hodet og kropp. Og ungene elsker jo å ta potet, og du finner poteter i mange former og størrelser, farger, forskjellige sorter, så du kan lære vel å bruke både matematikk, og du kan bruke det her jordbrukselementet, det med å lære dem fra gamle tradisjoner, det her med miljøvennlig, altså hvordan dyrker man, hvordan bruker man sprøytemidler. Ja. Veldig mange unger vet jo ikke i dag hvordan man dyrker potet, hvordan de gjorde det tidligere. Så vi synes det er viktig å gi dem de verdiene i forhold til hvordan de dyrket potet frem i gamle dager, deres foreldre gjorde, deres besteforeldre gjorde. In the teepee, Air is helping prepare something to go with their potatoes. Jeg får den her åpen. Ja, jeg skal hjelpe deg. Det kommer til å bli skikkelig godt. Outside, Hans has his own job. Nå skal vi stable veden, husker du, som en sånn trehytte. Herme litt for vind her. Vind kommer fra alle retninger. Du må bøye deg fram sånn som den som prøver å gjemme den litt inni her, så skal jeg hjelpe deg å holde litt med vind.
Må bøye deg frem når du tenner den, ellers så slokkes den på tur frem. Ser du det? På den siden sånn. Hold du fyrstikkene i, så skal jeg vise deg litt først. Oi, du klarer, ja. Nei. Oi, se her. Nå hadde du for nært fyrstikka, ser du det? Og nå holdt du på å brenne fingrene dine. Nå skal jeg vise deg først, og så skal du få prøve etterpå. Når du skal tenne fyrstikka, så må du holde den langt ut sånn, så brenner du fingrene dine. Nesten så du klarte det sist. Sånn, ja. Og så bøyer jeg på. Det var nesten. Ikke gi deg en til. Nå var du så nært. Det her greier du. Det var masse fyrstikk. Så bøyer du deg fram først. Før du tenner, så bøyer du deg fram. Sånn, nå tar du. Det er nesten. Kom igjen. Ja, og så inni på den. Oi. Nå skal jeg gjøre det sammen med deg en gang. Ja, nesten. Dra den sånn. Sånn, ja. Ja, se her. Nå går det. Og bare helt rolig. Bare først, sånn. Så skal vi la... Så skal vi bare... Jeg tror jaggu meg vi greier det, Hans. Hæ? I nordavind og tenne bål. Gratulerer som bålmester i nordavind. Han har vel ikke bursdag? Det er jeg som har bursdag. Nei, men han... Nå kommer nypoteten. Tut! Du bare kose deg. Men hva som er lurt å gjøre? Dere kan... Nei, spis bare opp maten. Dere som har fått, dere begynner bare å spise for han blir kald. Sånn. Instead of trying to eliminate risk, Heidi believes children should be taught how to manage it. Altså, alt er jo farlig. Det er farlig å kjøre bil til barnehagen, det er farlig å sette seg på en buss og på et fly og hva som helst. Det er noe med at ungene tilpasser seg og har behov for å gå i ulendt terreng, for å opparbeide seg og utvikle motorikken sin. Det er klart at uheld skjer, det kan man kan ikke garantere seg for at det ikke skjer uheld. Men jeg vil jo ikke tro at vi har noen større uheldsprosent enn andre har. Og i tillegg så prøver vi å motivere dem til å presse grensene sine litt på å gå på steiner i ulendt terreng, og henge i buske og klatre og de tingene. Balancing protecting children with allowing them to learn from their mistakes is a regular topic at staff meetings. Today, the head is making sure they're ready for the first snowfall and winter disappearance of the sun. Når vi nå begynner å bli mørkt, sant, og disse ungene kan forsvinne, rundkjøringen ganske nært. Dere må ha gode rutiner på refleksfrester på alle sammen, og løkter, og dere må dele dere så dere ser dem hele tiden. Stille oss inn til det, og sammen med de lekene, det må ryddes inn nå, for plutselig så er det en halvmeter snø når du kommer dagen etterpå, og da er alle spadene og alt borte, sant? There's something else unusual about this staff meeting, the number of men. The average proportion of male staff in European nurseries is 1 to 2%. But in Norwegian outdoor preschools, the average is 20%, and at this school, nearly half the staff are men. 1, 2, 3, 4. Outdoor schools clearly attract male teachers, and education experts see this as good for more than just men's career options. It's also considered important to provide children with male role models at this stage in their life, especially with so many children being raised by single mothers. Many of these parents didn't go to kindergarten themselves, but are unhappy with mainstream preschool education. It's changed a lot since when I was a kid, because we spent a lot of time outdoor, and I think now the kids don't spend that amount of time outdoor. I have a concern that children maybe are a little bit overprotected. Hvis det høljeregner, så spiller det liksom ingen stor rolle, fordi de lar seg ikke merke med det. Så andre barn kan bli veldig sutrete
Og voksne kan også bli litt sutrete i sånn stort regn, men de lar seg ikke merke med det. Det synes jeg er fint. Mia sitt første år levde hun i Kina og var ikke vant til å være ute i det hele tatt. Sånn at hun var vant til å trø på asfalt og var veldig redd egentlig for trø i bakken, trø på gress og trø på grus. Men når hun først kom over det, så var hun bare så glad i å være ute. Jeg tror at ungene er mindre syke fordi at de får være ute. Dette er en forskjell. Det blir mindre tett, sånn at det er mindre smitte og mindre sykdom. Så man skulle kanskje tro at unger som er ute hele dagen og sånt vil være mer forkjøla og sånne ting, men det er ikke min erfaring med. Today, the older children are facing a special test. A local outdoors club has selected a series of mountains as a hiking challenge. It's meant for adults, but over the summer, Heidi has led the preschool's older children up 5 peaks, all between 250 and 500 meters high. They're the only preschool to attempt the challenge, and there's one last mountain to conquer before the snow comes and darkness falls. The final peak is the hardest and steepest yet. It's 470 meters high, a 6-kilometer round trip. Heidi reckons it will take the children around 3 hours. Altså, vi lærer jo ungene det å ferdes ute i naturen, og det er hvor viktig å orientere seg når man går på fremmede plasser. Og det å gå i ulendt terreng og gå med sekk på ryggen, og det å kunne ta vare på hverandre i en såpass stor gruppe når man går på tur. Og at det går an å gå på tur selv om man ikke har med seg et toalett, og at man ikke har med seg alle de her tingene og godene som man har i barnehagen. Og lære dem rett og slett å ferdes i naturen på en selvstendig måte. Det synes vi er veldig positivt. For these 5-year-olds, getting up and down a mountain is an intense physical challenge, but there's plenty to learn along the way. Og så parkerte vi her nede med det store vannet her. Og så krysset vi den veien, den svarte stripa er det veien, krysset vi den, og så gikk vi opp bakken her. Da ser du, det er 2 kråker som jager han, se. Kanskje hun har løst på pølsen vi har i sekken, hun lukter pølsen vår. Jeg tror jeg ikke vil ha henne i øynene. Nei, vi vil ikke ha henne i pølsen og spise pølsen vår. There's still a long way to go. It's getting windy and the steepest stretch is yet to come. The children have been told there's a special award for everyone who makes it to the top, and they're all keen to find out what it is. Ja. Oi, oi, oi. But some are getting discouraged. Tørk tårene og bit hendene sammen. Det her skal vi klare. Ja. Ikke sant, Erika? Ja, bra, Erika. Der har du det. Tenk på den fine premien som venter på toppen. Hva var det du ser på dere? It's getting windier and wetter, but for these children, that's not a reason to turn back, but another opportunity for a game. Siste bakke. Og den er litt ekstra bratt. Det her greier vi! Vi har nådd toppen, dere! Kom igjen! Jeg tuller bare. Da må alle sette seg litt opp. Now they've made it to the top, the children are keen to know about their prize. Dam, dam, da, da, rei, dei, di, dei. Er det noen som ønsker en liten premie?
Gratulerer! Se på meg. Ja, superinnsats! Gratulerer, du klarte det. Du må ta opp capsen din så jeg får den på. Og så klapper vi for han. Hans! Ja! Kom igjen, vi nådde toppen! Yay! Hurra! These 5-year-olds are growing up in one of the world's most wealthy, sophisticated and modern societies. Yet for them, satisfaction, fun and learning has come from something as timeless as climbing a mountain. Og dørene på bussen, de går opp og igjen, opp og igjen, opp og igjen. Og dørene på bussen, de går opp og igjen, gjennom hele byen. Og mammaene på bussen sier Og mammaene på bussen sier gjennom hele byen.